Jeg har en onkel som heter Arvid, og han har tidligere fått slippet til som kulturanmelder her hos oss. Jeg skal ringe han opp nå, så skal vi få noen musikkanmeldelser i dag, og det er jeg veldig, veldig spent på. Så vi ser om han dukker opp på skjermen her. Onkel Arvid, der er du! Hei, Martin! Halla! Ja. Du skal anmelde musikk for oss i dag, du! Ja, stemmer det. Ja, hva har du sett i det siste? Du, jeg var på konsert i Spektrum med de der to skjevklippte tvillingene. Ja, ja. Marcus og Martinus, kanskje, eller? Nettopp, Martin. Ja. Jeg hadde jo sånn der golden-billett, vet du. Ja. Så sto jeg helt foran, det skulle jeg aldri hatt. Nei. Jeg var helt gærne foran deg, vet du. Hoppa og skreik og knuffa. Og jeg knuffa jo tilbake igjen så godt jeg kunne, men den er overraskende sterke i den alderen her. Ja. Ja. Nå er det vel først og fremst unge jenter foran deg. Ja, det er voldsomt kraft i dem. Ja. Det er jo sikkert, hva vet vel jeg, altså, men det er i hvert fall mye som skjer i små kropper. Ja. Hva synes du om konserten da? Jeg fikk en del støgge blikk fra foreldre, altså. Mm. Det er sikkert fordi jeg var alene, så det var jo litt sårende, men ellers så var det greit. Det kunne gitt seg litt før, det ble litt langt, altså. Ja. Ja. Men bortsett fra det, terningkast 6. Det er såpass, ja. Ja. Det er så mange flotte, sterke småjenter, kan ikke ta feil, vet du. Nei, enig. Har du noe mer du skal anmelde for oss i dag? Ja, jeg var på konsert med han der, han som rapper, vet du. Han der, hva heter det uttrykket? Du store... Alpaka. Alpaka, ja. Og hva heter de som ligner på alpaka, men som er litt større, og så spytter dem når de føler seg trua. Ganske søt, egentlig. Lama? Ja, Lamar, ja. Kendrick Lamar var jeg på konsert. Du har vært på konsert med Kendrick Lamar. Det stemmer. Alene. Ja, jeg skulle jo egentlig dra med tanta di da, men så viste det seg at hun orka ikke, rett og slett. Hun orka ikke å dra på hippokonsert? Ja, det var vel mer enn meg hun ikke orka da, slik jeg forstår det. Hun ser etter egen leilighet nå, Martin. Ja. Gjør hun det, ja? Ja. Det er jo veldig leit å høre. Ja. Neida, hun sover i bilen ute på plassen her inntil videre da, ja. Så jeg ser det jo nesten hver dag. Det er ikke store forskjellen sånn sett. Nei. Jeg tror ikke jeg får noe sånn der, jeg tror ikke jeg får noe kjøpsbevis, altså. Nei. Jeg tror det skal gå greit. Ok, men hvordan var Kendrick Lamar-konserten da? Nei, de er flinke på å holde rytmen. Ja. Men litt vanskelig å høre hva de sa, altså. Litt høyt og litt gråt, rett og slett. Ja. Men så skal det vel være. Ja, terning. Nei, det er en solid femmer, altså. Det er det, ja. Ja. Men hva skjer fremover? Har du noen planer? Nei, jeg tenkte jeg skulle begynne å drekke igjen, da. Ja. Ja, jeg tenkte nok litt mer på sånne anbefalinger fremover og sånne ting, da. Ja, nettopp, ja. Ja, nei, nå er det jo Inferno-festivalen, da, som er neste på lista. Ja. Det er liksom påske for meg, det. Det er det. Ja. Metal-festivalen. Ja, absolutt. Jeg er jo metal-huvig, jeg vet. Ja, ja, ja. Og det er tipset. Det er tipset. Ja. Full metal i påska. Tusen takk for at du var med oss nok en gang, onkel. Hils tante, da, når du ser jo. Ja, det kommer jeg ikke til å gjøre, Martin. Ikke før jeg sier unnskyld. Nei. Nei. Men du kan ringe av, du vet du. Det setter han sikkert pris på. Ja, jeg skal gjøre det. Ses på fjell i påska. Ja, jeg skal se. Ha det. Ha det, ha det, ha det.